Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi. Jeg håper du har hatt en fantastisk dag så langt. Gutter og jenter, det som står på menyen i dag er Black Ops 3. Black Ops 3 er noe som har vært spammet ekstremt mye på YouTube nå i de siste dagene. Betaen har vært ute sånn 2-3 dager eller noe sånt, tror jeg. Og jeg følte, vet du hva, nå må jeg være en av de som spammer Black Ops 3 på YouTube. Det vil si, jeg vet ikke hvor mye jeg egentlig kommer til å laste opp, for jeg har ikke Black Ops 3, betaen. Men jeg har fått tilsendt et par gameplays da, så jeg kommer til å få postet i hvert fall 2-3 commentaries i løpet av de nærmeste dagene da. Men før jeg fortsetter å snakke i kommentarene, så vil jeg bare si at tusen takk til Resorted, tror jeg han kaller seg, for dette gameplayet. Dette er faktisk ikke jeg som spiller, for jeg har ingen PlayStation 4. Det er mulig jeg kommer til å kjøpe meg en versjon til Xbox One, for det er egentlig der jeg spiller. Bare sånn for at jeg kan spille betaen på den, for jeg er såpass stor quality fan at jeg må spille så fort jeg kan. Så jeg vil bare si tusen hjertelig takk til han. Forresten så kommer jeg til å bytte over til PlayStation 4 etter hvert. Jeg må bare skaffe meg en. Jeg har ikke penger til det akkurat nå. Men forhåpentligvis så klarer jeg å få en PlayStation 4 før selve full versjonen kommer ut da. En hjertelig takk til han. Det er ikke topp kvalitet, for den er lastet ned fra nettet. Men uansett, jeg bryr meg ikke så veldig mye om det, så lenge jeg bare får postet et eller annet Black Ops 3 relatert, så er jeg stor fornøyd. Så tusen hjertelig takk til han da. Det setter jeg ekstremt stor pris på. Så, Black Ops 3, ja. Black Ops 3, altså, jeg har sett masse gameplay av det. Jeg har liksom studert det ordentlig. Ok, jeg har ikke studert det ordentlig, men altså, jeg har sett mye på det da. Og jeg er, det er som at jeg er et lite barn igjen, og det er julaften liksom. Hvert år så gleder jeg meg skikkelig til nye Call of Duty-spillet, og jeg søker på Google og på Reddit og alt på YouTube, og i det hele tatt, jeg prøver å finne alt mulig sånn informasjon av det nye Call of Duty-spillet som kommer. Og denne gangen er det ikke noe unntak, så jeg er kjempespent på hvordan dette kommer til å bli. Selvfølgelig så de fleste av dere har sikkert spilt masse av det allerede, men det har ikke jeg da, så jeg er litt en sånn... Jeg er litt bitter på akkurat det nå, for jeg har ikke fått spilt enda, men allikevel da, så... det her ser ordentlig lovende ut. Jeg tror kanskje Black Ops 3 kan være blant de beste Call of Duty-spillene som noen gang er laget, kanskje. Det kan jeg ikke si noe særlig på, for det er litt tidlig å si, for jeg har hverken spilt Black Ops 3, og betaen har så vidt vært ute et par dager, så det er litt tidlig å si. Men allikevel, det ser ekstremt bra ut. Det virker som allting er liksom sånn som fansen ønsker å ha det. De har liksom hørt på hva fansen har lyst til å ha, og det virker som det har gått ut ifra det da. Forresten, før jeg slutter, så vil jeg bare si at jeg kommer til å poste videoer på tirsdager og fredager nå fremover. Siden det har begynt å bli skole, så må jeg redusere litt videoer for tiden. Jeg sa det i forrige kommentar, men det kan være at du ikke hørte det, så jeg bare sier det nå også. Men gjerne sjekk ut de to videoene på skjermen nå, om du ikke har sett det ennå. Gjerne abonner og like videoen om du ikke har gjort det. Så vil jeg komme til å poste mer Black Ops 3 kommentarer senere da. Men tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra!